Vil De lese et dikt som heter «Vær utålmodig menneske»? Ja, det skal jeg gjøre. Langsomt blir allting til. Skapelsen varer evig. Mørket ble lys, og lyset ild. Og mennesket våknet en dag og sa, «Jeg vil». Langsomt blir allting til. Langsomt seiler vår jord mot en ukjent havn. Ingen kan måle vår fremtid, og ingen kan gi det navn. Men dette vet vi, at vi er med på å skape det evige livet. Skape det ondt eller godt. Vi vil ikke tape. Vi vil ikke miste den ilden vi en gang har fått. Mange var veiene. Det bar galt av sted. Styrken ble makt, og makten vold, og mennesker trampet hverandre ned. Men alltid var drømmen den aller ytterste virkelighet. Langsomt blir allting til. Det haster, det haster, det kan gå galt igjen. Hva er det vi vil? Drømmer og utopier, sier de kloke menn. De som er kalde av hjertet. Hør ikke på dem lenger. Livet er ikke bare hus og mat og penger. Vi er bestandig på vei. Bestandig et stykke lenger. Altid på vei mot menneskehetens seier eller nederlag. Det haster i dag. Vær utålmodig menneske. Sett dine egne spor. Det gjelder vårt evige, korte liv. Det gjelder vår jord.